Kanskje noen kommer til å synes at du er kjedelig. Da tenker jeg, drit i de. Vis at du ikke er det. Om du er det på fest eller ikke, det har vel ingenting å si. Så lenge du er en gøy person, du er med, du er inkluderende, du har det gøy, så kommer folk til å like deg. Hvis ikke, hvis du har lyst til å være på et sted hvor det ikke er alkohol, og det er et alkoholfritt arrangement, så er jo Oslo perfekt. Både på universitetet og i byen så finnes det masse alkoholfrie arrangementer. På UiO så er det veldig, veldig mange studentforeninger, og de arrangerer masse. Her kan det være arrangementer om alt fra toast, det er sekkepipe, det er politikk, eller kanskje du er interessert i klatring. Meld deg inn i studentforening, finn folk som liker det samme som deg, og husk, det er ingenting galt i å komme etter på fest.